beskreven at det er det, og selv hun hadde hørt det ryktet, men kunne ikke finne det. Jeg ble solgt av Ole Hermans. Ja. Og han solgte den videre for 40 øre. Den siste lille greia er at i den dansk-norske flåten, der var det en kar som heter Mensen Ernst. Er det noen som har hørt om han? Ja. Ja. Han er vår første profesjonelle idrettsutøver. Han livnærte seg ved å springe, og han sprang langt. Han sprang for eksempel fra Paris til Moskva, og han sprang fra Kairo og til Kilens kilde. Så han livnærte seg faktisk, og er en historisk kjent personlighet i norsk historie. Mensen Ernst. Det er jo et veldig rart navn. Nå heter han ikke det da, men han tok vel det navnet som løper. Ja, da tror jeg det var sånn noenlunde ferdig. Har dere spørsmål nå, så tar vi det. Det var jo en klage for følelsene. Jeg har fortelt det, Sindris. Nå må du følge med. Han var med i slaget på Pølsehavna og overlevde selvfølgelig, siden han fikk en karriere som profesjonell løper etter det. Gask! Da skal vi avduke. Når vi er avduket, så skal jeg si et par ord om hovedmotivet i bildet, sånn at dere... Jeg lurer på om vi har noe å stå på. Nei, jeg har fått beskjed om at vi ikke skal ha noe å stå på. Nå skal jeg åpne her, har jeg fått beskjed om. Her er det standet litt sånn spennende, så det er ikke sånn. Sånn. Og så skal jeg røkke her. Sånn, ja. Her, og så skal jeg komme bort til der. Ja, ok. Vi er flagget. Så skal du passe på at det ikke går i gang. Det er viktig at flagget ikke går i gang. Ja, helt kort om sentralmotivet i dette bildet. Her ser vi jo, det er slutten på slaget. Her ligger vår danske venn. Han skulle gjerne vært litt mer blodig, synes jeg da. Her har han litt der da. Men, og der er han som, og her er han historisk korrekt. Her er den personen som skulle gi han nådestøte. Og der er han som stopper han. Her ser dere da at de blåste av slagene før, en sånn trompet, og som betydde at nå er det slutt, vi er ferdig. Her står det en pitbull-terrier, og ifølge han Sylvis så brukte de det ombord på båtene for å ta knekken på alle rotten som var på den tiden. Det holdt ikke med mus, nei, med katt. Ja. Dere ser også at det var kanoner ombord. De ble brukt veldig lite. Dere ser også at de har tegnet inn Horatio her. Det er jo en historisk feil. Men som han kan tillate seg som kunstner selvfølgelig. For Horatio, den lå ute i Kvalsundet. Ellers har han jo lagt veldig mye vekt på at alt av uniformer, våpen, sabler er historisk korrekt. Ja. Takk til Anne Halvard. Da vil jeg bare si at denne utstillingen er en samsutstilling, så hvis dere er interessert i å kjøpe noe av de verkene, så er det bare å ta kontakt med meg.
Og så vil jeg gjerne få lov til å takke Harald Rubben og Alve. Ja, det var det. Ja, det er litt mye da. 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 Ja, det er litt mye da.